det er nesten utrolig at det går an å få det til så dyrt da. Jeg hadde jo egentlig sett for meg et ordinært stupetårn og ble litt overveldet over det som kom. Det var ingen som var forpliktet til å ta dette. Jeg la det frem som en idé, den ønsket i seg. Og jeg har vært så flau over det som har skjedd. Det er politikere, entreprenører, kanskje hele ideen. Det er en kollektiv svikt. Stories from Norway. Premiere 19. februar på TV Norge.